Måketoget fra Oslo sentrum til Ullevål stadion søndag formiddag med 5-6000 haugesundere var kanskje noe av det mest imponerende med hele cupfinalefesten. Ja, så det har vært en fantastisk helg for hele dagen. Været har vært der, uansett hvor det har gått, så har det vært kvitt og blått. Så nå skal vi bare toppe det i dag med gull. Men ferden mot Ullevål startet for mange med ekstra fly på Haugesund Lufthavn Karmøy fredag ettermiddag. Haugesund! På Haugesund Lufthavn Karmøy er det cupfinalestemning, for cupfinaleflyene er i ferd med å ta av. Vi skal prøve i løpet av de neste minuttene å følge FK Haugesund litt på innsida, og kanskje vi klarer å finne ut hvem måkemannen er. Jeg mener at nå er det kun i England de går opp. De lander ikke, de går opp. Og når de lander, så har vi samme hva som skjer seg med Norges neste lag. Nei, det er veldig deilig. Vi kjenner at vi begynner å nærme oss nå, så vi gleder oss. Så har du litt lykketroll med deg her. Du er ubeseiret på Haugesund sine kamper. Ja, i motsetning til faren så er jo det. Hun har ingen tap, og det så hun var nødt til å være med, så vi får se om det holder helt ut. Vi er på jakt etter måkemannen. Vet du hvem det er? Jeg har hele tiden trodd det var en fol, men jeg er litt usikker. Måkemannen var definitivt ikke på FKHs trening lørdag formiddag. For mens spilleren gjennomførte en lett treningsøkt på Voldsløkka, satte supporterne sin farge på Oslo sentrum. Hva synes du om stemningen her i Oslo sentrum nå i dag da? Det er helt topp. Helt knall, altså. Det er over all forventning. Så tar jeg tur gjennom Karl Johan, så er hele Karl Johan blå og hvit. Så det er FK. Men se, nå er det altså 3, 4, 5, 600. Også en herre. Hva koster deg da? 100. Har du travet nå? Nei, jeg er litt nærpå ennå, men jeg må si det har vært kjempetravelt. Men det er jo gøy. Altså, det ser jo ut som å kose seg. Det er godtere kaldt, så man får selv på det skjerpe huer, og vi er jo tomme for huer, så det... Klokka er ikke mer enn kvart på ett, og det er lørdag. Tror du at det blir tomme etter hvert, eller? Ja, jeg regner med det. Men skade, det er det som mener, vet du. Som var der. Men det er sikkert bare peanuts i forhold til det som kommer i morgen, for da er det jo det tidoblet av folk, så det er jo nytt å ta helt av i morgen. Oppmøtet i Måketoget fra Oslo sentrum formiddag var intet annet enn imponerende. Og til og med Måkemannen ble funnet i folkehavet. Ja, de sier det. Jeg vet ikke. Men du er ikke fra Haugesund? Nei, jeg er fra Sandnes. Og hvorfor har du kledd deg opp i Haugesund-utstyr da? For jeg er en FKH-supporter. Etter kampen var det bankett med Lillestrøm-spillerne på Grand Hotel i Oslo. Men sølvfeiringen tok ikke av før spillerne ankom Rådhusplassen sent søndag kveld, sammen med 500 ivrige supportere som trosset både vær og vind. Nei, det er utrolig, altså. Det hadde jeg aldri forventet. Jeg vet ikke mer at vi kom her til tom Rådhusplass, men det viser seg at det er en del mennesker her, og det viser stor respekt av. Du er en av de som har fått med deg absolutt alt denne helgen. Alt. Jeg var og tok imot spillerne ut fra Begrann, og er her i kveld. Så dette har vært en kanonopplevelse som ikke har sidestykke i noen historie for meg i hvert fall.